Da slår jeg opp på side 432, binomialkoeffisienten. Og da skal jeg bare skrive opp hva den er. Og det er altså situasjon 3. Tilsvaret situasjon 3. Og det vi har der er antall kombinasjoner. Jeg bare skriver av det som står i kompendiet nesten. Sitt 3. Det er lik N over S, som er da lik N-fakultet, delt på N minus S-fakultet, ganger S-fakultet. Som er det samme som situasjon 3, antall kombinasjoner av situasjon 3. Antall kombinasjoner situasjon 2, delt på S-fakultet. Og det her kan dere, hvis dere vil, skrive inn her nå. Øverst her nå, så hvis dere vil det, kan dere skrive det inn her på side 432 i kompendiet. Kan dere gjerne skrive av dette, for da ser vi sammenhengene mellom dette. Så hvis dere vil, så skriver dere det inn, skal vi se, her. Hvis dere får plass der, så kan dere skrive inn den formelen der. Antall kombinasjoner, situasjon 3. Det er lik, og det der uttales N over S. Det der, det uttales N over S. Og det er lik den formelen som står der. Fakultetsformelen. Og det kan skrives på følgende form. Antall kombinasjoner situasjon 2 delt på S-fakultet. Altså delt på 120, da, som vi så på. Med andre ord, den eneste forskjellen på situasjon 3 og 2 er at du deler den ene på, tar situasjon 2 og deler på 120, da får du situasjon 3. Greit. Så ser vi her på deres egen sak. Jeg skal si litt om kalkulatorer ganske snart. Og så sier jeg her, som dere vet, at dere vet hva S-fakultetet er. Men nå skal jeg ta og se noen egenskaper til binomialkoeffisienten. Så nå tar jeg eksempelet på N lik 5. Tar jeg bare som eksempel. Hva det betyr i urnesammenheng at N lik 5? Si det høyt. 5 kuler i urna, ja. Det er helt rett. Så det er en situasjon her da, vi ser på nå. Sånn. N lik 5. Så det er 5 kuler nede der. Og da skal vi regne ut 5. Sånn som dette her. 5 over 0. Binomialkoeffisienten der. Det er det samme som. Så setter vi inn da. 1 gang det er samme som 5 fakultet. Delt på. N. 5 minus 0 fakultet, delt på 0 fakultet. Hva er 0 fakultet for noe? Hvis du vet det. 1, ja. Per definisjon. Så det dette betyr, det at dette er 5 fakultet, delt på, hva er 5 minus 0? Det er fortsatt 5 fakultet. Og 0 fakultet er 1. Hva blir den brøkken der? 5 fakultet, delt på 5 fakultet, gange 1. En som ser hva svaret blir uten å regne, trenger ikke kalkis til å ta. Ja. Ja, det er rett. Og det er den første egenskapen der, som vi ser her nå, nemlig at hvis du har den situasjonen der, kanskje du har en blått da, så vi skiller seg litt ut. Nei. Hvor var den? Der, og sånn. Nei, for en klønn. Der. Men hva det betyr det der da, at S-en er lik 0? Hva det betyr? At S er lik 0, for her står det N over S, 5 over 0. Hva betyr at S er lik 0? Ja, du trekker ikke noe inn i hele tatt. For her er S lik 0 da. Ja, men da trekker du ingenting da. Hvor mange kombinasjoner har du da? 1. Ja, greit. Det er bare ingenting det. Så tar vi neste. N over 1. Da tar vi 5, og så 1 her nå. Da har vi
5 fakultet delt på ifølge formelen. Ja, nå står den var der oppe, ja. Så blir det 5 minus 1 fakultet ganger 1 fakultet. Ok? 5 fakultet er fortsatt 5 fakultet, så den er grei. Så har vi den der, det er 4 fakultet. Gange, og hva er 1 fakultet? Ja, det er også 1. Og hva er 5 fakultet på 4 fakultet? Det er 1, nå skriver det bare ut. Gange 5. Og 4 fakultet? Det er jo 1 gange 2 gange 3 gange 4. Så 1-en forsvinner, 2-en forsvinner, 3-en forsvinner, 4-en forsvinner, og hva er det som overlever? Ja. Med andre ord. Det der har vi da at når det står 1 nederst, så blir det bare 1. Tar vi den der, 5 fakultet, 5 fakultet, eller nei, 5 over 5 mener jeg, det blir 5 fakultet delt på 5 minus 5 fakultet ganger 5 fakultet. Hva blir det? Jo, det blir 5 fakultet, det er den. Hva blir 5 minus 5 fakultet? Det blir 0 fakultet ganger 5 fakultet. Hva er 0 fakultet? Det er lik 1. Og hva er 5 fakultet på 5 fakultet? Også 1. Så hvor mange måter er det å trekke 5 kuler på? Hvis du har 5 kuler der. Og der, situasjon 3 da, da rekkefølgen ikke betyr noe. Og du har uten tilbakelegging. Hvor mange måter er det? Det er bare én måte å få det på. Så hvis du da har 5 kuler og skal trekke alle 5, så er det bare én måte. Da vet du på en måte hva, bare én kombinasjon du får da. Når vi har som vi ser her, uten tilbakelegging, og rekkefølgen betyr ikke noe, da, og hvis vi da trekker alle kulene, altså vi har like mange trekk som de kulene der, så er det bare én måte å få det, og da vet vi hva vi får. Siste, regne ut. Hvordan skal vi regne ut nå? Går ikke, nei. Hvorfor ikke? For det tallet som står oppe må alltid være større enn det som nede hvis det ikke er noe feil. For at vi kan ikke trekke flere kuler enn vi har nede i boksen. Greit. Da er vi der. Dette er litt vanskelig, men vi skal se litt eksempel på det. Og da ser vi her at kombinatoriske sannsynligheter er følgende ting. La oss se på en tellesituasjon som beskrives. Nå ser alle på 433 alle sammen. 433. La oss se på en tellesituasjon som kan beskrives av urnemodellen 433. Side 433. I slike situasjoner er det en sammenheng med sannsynlighet og kombinasjoner. La A være det å trekke kuler av bestemt type av urn, ja. Det betyr at kulene representerer begivenheten A, ja. Da sier bare at her er, for å finne en sannsynlighet, så tar vi antall gunstige på antall mulige. Her er det mange som gjør feil. Jeg skal kanskje ta et eksempel først, og så heller si hva feilen er etterpå. Det tror jeg er bedre. Og da ser du her at det er et eksempel på side, ja, hva er det? Side 434 om fond. Det har jeg lyst til at dere leser selv. Fordi at jeg har lyst til å ta et annet eksempel som jeg synes er bedre. Så det er fondeksempelet der på 434, det leser dere selv. Det har jeg ikke tenkt å gå gjennom på tavla, men det jeg har tenkt å gå gjennom på tavla, det er et annet eksempel som vi da slår opp på side 52. Går vi tilbake igjen på side 52. Bak igjen på side 52, og der slår dere opp da på side 52 der nå, og så tar vi oss en minipause fra nå.